Velkommen. Vi skal i denne filmen se på hva som skjer når vi får det som vi kaller for komplekse løsninger på den karakteristiske ligningen. Dette er kanskje nytt for noen, og vi skal ikke gå i dybden inn på hva komplekse tall er, men vi skal prøve å relatere det til hvordan vi kan løse differensialligningene. Vi tenker oss en annen ordens lineær og homogen differensialligning som ser ut som følger. Y dobbeltderivert pluss 2 y derivert pluss 5y er lik 0. Og så setter vi opp den karakteristiske ligningen. Den blir r i annen pluss 2r pluss 5 er lik 0. Så løser vi den med ABC-formelen. Og da kan vi få to løsninger. Kan få én løsning. Vi kan også få ingen løsning, eller det som vi tidligere kalte for ingen løsning. Men vi setter i hvert fall opp ABC-formelen. Minus B pluss minus roten av B i annen minus 4C delt på 2. Slik. Og så setter vi inn faktorene foran her. Og da får vi at minus B, det blir minus 2. Oi. Minus 2. Pluss minus rota av b i annen, det blir da 2 i annen, som er 4. Minus 4 ganget med c, som er 5. Og her ser vi kanskje at dette kan bli litt problematisk. Dette skal da deles på 2. For det som skjer her, er at minus 2 pluss minus rota av, og da ser vi har 4 minus 20, så her får vi faktisk minus 16 inne i kvadratrota. Og her har vi jo tidligere sagt at ok, dette kaller vi da for ingen løsning. Men det finnes en måte å unngå dette problemet på, eller det vi gjør er å skrive om rota av minus 16 til rota av 16 ganget med rota av minus 1. Egentlig så vi er jo like langt, men det er denne rota av minus 1. Den har en litt sånn spesiell betydning i matematikken. Den kaller vi for i. Det står da for at dette er et imaginært tall, et komplekst tall. Og da kan vi trekke ut rota av minus 1, og så skriver vi i. Og det betyr at dette tallet er det vi kaller da et komplekst tall. Og det kan vi si mye om, men ikke her. Vi forholder oss til at vi kan bare erstatte rota av minus 1 med i. Og det betyr da at denne løsningen av den karakteristiske ligningen, den blir da, hvis vi skriver om her, minus 2 pluss minus rota av 16, den er jo 4, ganget med rota av minus 1, og da skriver vi bare i, som da tilsvarer det imaginære tallet. Og dette skal deles på 2. Og da får vi to løsninger, men det er to komplekse løsninger. Da får vi minus 1 pluss 2i, og vi får minus 1 minus 2i. Så det er slik man løser en karakteristisk ligning som da er negativ inne i rottegnet. Så skal vi nå se på hvordan vi bruker disse komplekse tallene inn for å finne en generell løsning av en differensialligning som er på den formen her, nettopp med en karakteristisk ligning som har komplekse løsninger. For den er løsbar.